han å gå på skolen. Ha det. Vil du ikke ha på ditt refleks i dag? Nei, det er dumme. Ha det, mamma, nå går jeg på skolen. Skal du ikke ha på deg refleks? Nei. Ha det, mamma. Nå går jeg på skolen. Så fint at du tok deg en refleks. Ha det. Ha det.